For første gang skulle lille Isbjørn Lars over havet. Han bodde på Nordpolen sammen med foreldrene sine. De kom frem til havet, og pappa lærte Lars å svømme. Etter en lang dag la de seg på isen for å sove. Da Lars våkna, var pappa borte vekk. Det var vann overalt, og den lille isbjørnen ble stiv av skrekk. Isbjørn, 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 isbjørn. Havet kom ei tretønne drivende imot han. Isflakene sto på hadde nesten smelta til vann. Han la på svøm, klatra opp på tønna og fløyta av sted. Det blåste storm, og det kilte i magen over de store bølgene. Da vinden ga seg, fikk den lille isbjørnen se et land som var grønt, uten is og sne. Vet dere hvor han var kommet? Han var kommet til Afrika. Isbjørn, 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 isbjørn. En diger flodhest spratt opp av vannet, og Lars løp sin vei. Men flodhesten sa, ikke løp, hyppo etter jeg. Lars fortalte om den lange reisen at han gjerne ville hjem til Nordpolen. Og Hippo ville gjerne hjelpe, og vise seg å være ordentlig grei. Så de gikk til Hippos venn, ei ørn som visste alt. Og ørna kjente en val som svømte overalt. Valen kunne kjøre lille Lars hjem. Men da ble Hippo trist, for Lars hadde blitt en god venn. Jeg skal aldri glemme deg, Hippo, sa Lars til flodhesten. Hippo satt på stranda, helt til han ikke kunne se Lars mer. Isbjørn, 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 isbjørn. Mellom store isfjell fikk Lars øye på sin far. Pappa Isbjørn kunne ikke tro det når han så Lars på ryggen av en val. Tusen takk for turen, sa Lars til valen og fanget en fisk. Pappa Isbjørn fikk høre mange historier om de nye vennene Lars fikk, fra en plass der ingenting var hvitt. Isbjørn, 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 isbjørn.